Når det gjelder det som Jonas snakket om, så ikke det noe som bare Oslo, men vi har ikke så omfattet oss her I Grenland. Vi har områder her hvor vi mener det mafialignende tilstander, både I Skien kommune og I Porsgrunn kommune, og kanskje på Norsk Hydro. Det skjer ting der ute som veldig negativt, som veldig vanskelig å komme inn på, veldig vanskelig å finne ut av. Vi har oppe I hyttemarkedet, oppe I Øvre Telemark, mafialignende tilstander, så det skjer også her. Vi har, for å snakke om bemanningsbyråer, ta litt av det, så hadde vi et av de første bemanningsbyråer I Norge som ble skrivet tariffavtale, men det heter Dolva I fra Kragerø. Det fungerte bra I beite. De betalte lønn etter norsk tariff. De hadde lønn med oppdrag, det sykepenger, de hadde alt det som en norsk arbeider hadde. Men det tok ikke lang tid før de måtte gi konkurs, for de fikk ikke leide ut folkene sine. Det var ikke noen firma som ville leie derfra, fordi at de var for dyre. Og det tror jeg viktig å sette fokus på, det bemanningsbyrået. Uten bemanningsbyrået så hadde ikke situasjonen vært så gæren som den I dag. Og bemanningsbyrået opererte ikke alene. Det var de store entreprenørene som du snakket om I Oslo, som var hovedansvarlige, og som var hovedimportørene av billig arbeidskraft. Men det som også var skremmende I starten, var at NAV var ganske aktiv å hjelpe bemanningsbyrået og de store entreprenørene med å hente billig arbeidskraft. Og I dag har vi også den problemstillingen fra NAV, at de bruker bemanningsbyrået for å rekruttere. Det også en skremmende utvikling. Så jeg har I hvert fall en utfordring også til Jonas. Om vi kommer igjen til Store Jonas. Og følge opp det som lederen I NNN gjorde I dag, Jan Egil Pettersen, forby bemanningsbyråer. Det noe som bør komme på dagsordenen. Samtidig så vil jeg påpeke det som ligger I både skjedsvedtaket, som har en klar, nok så klar formulering om at kompetanse også skal gjelde I bemanningsbyråene. Telemarksvedtaket har det litt klarere, og jeg tror vi å sette krav til kompetanse også I bemanningsbyråer, så vi vil løse mye av problemene. Det noe som må følges opp på Arbeiderpartiet til landsmøtet nå ganske snart. De må følge opp Telemark Arbeiderpartiet, og de som skal på LO-kongressen her, de må følge opp på LO-kongressen. Jeg tror den kampen vi setter I gang nå kan være veldig viktig. Bare I Telemark så det registrert over 130 firmaer på utleie og arbeidskraft. De fleste har ingen av dere hørt om. Og det jeg oppdaget, det gikk mellom de 130 firmaene, var at flere større bedrifter her I Telemark har sitt eget bemanningsbyrå. Og jeg vet ikke, men jeg går ut ifra at det sånn som jeg kunne greie å lese på det, at de henter folk fra det bemanningsbyrået til sin hovedfirma, og så sender de ut og inn etter behov. Det var ganske mange, og noen av det over 100 ansatte, og det var ikke bare byggefirmaer, det var veldig mange slags firmaer som hadde sitt eget bemanningsbyrå. Allerede I 2010 så satte Byggmesterforbundet krav til kompetanse for å drive byggenæringen. Det noe jeg savnet litt på her inne, at hvorfor skal det ikke være kompetanse for å starte et firma I byggenæringen? Da hadde vi kanskje løst det problemet som du snakket om med de som ble selvstendig næringsdrivende. Da kan ikke firmaene lenger komme med et papir hvor folk skriver under på, og de blir registrert som firma I Brønnøysund, hvis vi fikk en annen form for krav til kompetanse for å få lov å drive I byggenæringen. Det kanskje noe som du kan ta med deg til landsmøtet I Arbeiderpartiet. Jeg regner med at du skal dit. Når det gjelder, så vil jeg si litt om Skien kommune og Telemark fylkeskommune. Det de har gjort, det fantastisk. Jeg tror at uten det vedtaket som kom I Skien, og så fikk, som også var hjelp på veien av Skien, fikk ildsjelsprisen til samarbeidskomiteen med svart økonomi. Det gjorde at vi fikk telemarksvedtaket, og det gjorde at det spredde seg fort ut I landet. Og så har jo Skien kommune laget en brosjyre. Den kjempeflott. Den brosjyra bør stort sett de fleste kommuner I Norge ta kopi av. Her bør Skien kommune gå I foran. Og jeg vil fortsatt påstå at det ikke noen kommuner I landet som bedre enn Skien. Og Telemark fylke når det gjelder kampen mot sosial dumping. Jeg tror de ligger på topp.
Det har ikke, vi har ikke fått prøvd det så mye I Skien, men I fylket har vi prøvd det litt mer, og det ser bra ut. Vi har et godt samarbeid med både Skien kommune og Telemark fylke, og de fleste kommuner har fattet vedtak. Men vi har også, jeg synes det greit å si det, Porsgrunn kommune, de må ta seg en studietur til Skien og Telemark fylke, for de har alt å lære. Jeg synes det greit å si det, for jeg regner med at det kommer på radioen. Og de har to byggeplasser I Porsgrunn som en skam for bransjen. Den, det og det har uavhengig av vedtak, det en skam for bransjen. For det største murajobben I Telemark som I Porsgrunn kommune, som har vært I 2016, så fantes det ikke lærlinger. Ikke en eneste kart, som du sa I Oslo. Så der har vi en jobb å gjøre. Så de som fra Porsgrunn her, de får stramme opp politikerne og rådmannen sin, og de som fra Skien kan tilby sin kompetanse til Porsgrunn kommune. Da får vi litt fyr I den gamle diskusjonen om Skien og Porsgrunn. Ja. Jeg satt på noe notert på noe her. Ja, vi har også her I Telemark så har vi det 19 kroner under den laveste timelønnen vi oppdaget, som vi vet om. Ja. Og det de har vært på rundt på kommunale oppdrag. Og jeg regnet litt på, for jeg tenkte så mange ansatte det var I det firmaet, og regnet litt på hva Skien og Porsgrunn kommune og Telemark fylke, eller hvertfall Skien og Porsgrunn kommune, gikk glipp av skatteinntekter på grunn av de med lønnet med 19 kroner timen, og jeg kom opp I over bortimot 2 millioner, 1-2 millioner, det var vanskelig hvordan jeg skulle regne det, men et sted mellom 1 og 2 millioner var tapte inntekter I løpet av 1 eller 2 år I Skien og Porsgrunn kommune. Det ganske mye penger. På grunn av, de hadde jo en 30-35, man hadde mange kommunale oppdrag, men også med en del private. Så det sier litt om hva det koster kommunene. Vi har kontakt med advokaten til Huseiernes Landsforeninger, og han forteller om et utstrakt byggefeil. Vi kjenner til et hus her I Skien, hvor taksperren skal være 60 cm normalt. Der 1,38. Det vi tror at det firma som bygde det har hatt for lite sperrer, så har de bare delt utover. Så bare her I Grenland, på grunn av usørighet I byggebransjen og mangel på fagkunnskaper, så det over 200 boenheter som ikke jeg vil kjøpe. Og der bor det folk som har et problem, et økonomisk problem, på grunn av at vi ikke har stilt krav til kompetanse, krav til lærlinger, krav til kontroll, og så videre, og så videre. Så da skal ikke jeg holde sikkert noen som har lyst til å si noe og spørre noe. Jeg vil bare si I hvert fall takke Jonas for den boka. Det var bedre enn jeg hadde forventet meg. For jeg synes det ikke lett å skrive om det der så folk forstår det, men det boka forståelig. Så takk for den jobben du har gjort der, Jonas. Og så håper jeg vi kan samarbeide fortsatt fremover, og så skal vi ta knekket på fanskapet.